Leksjon 1. Klassisk mote. Hva med å prøve en klassisk liten svart kjole? Det høres sofistikert ut. En liten svart kjole er alltid stil. Nøyaktig. Den er allsidig og kan kles opp eller ned for enhver anledning. Ja, og det er enkelt å utstyre med forskjellige smykker og sko. Har du en spesiell stil i tankene for kjolen? Jeg foretrekker noe utstyrt med en flatterende utringning. Det ville sett flott ut. Alt handler om å finne den rette passformen. Absolutt. Jeg begynner å se etter alternativer denne helgen. Jeg gleder meg til å se hva du velger. Det vil være et perfekt tillegg til garderoben din. Leksjon 2. Oppsummering av nøkkelpunkter. Til slutt bør vi oppsummere nøkkelpunktene og bekrefte deres forståelse. Det er en god idé. Det sikrer at alle er på samme side. Ja, og det bidrar til å forsterke informasjonen vi har diskutert. Nøyaktig. Tydelig kommunikasjon er avgjørende for effektivt teamarbeid. Synes du vi bør gi skriftlige oppsummeringer også? Det kan være nyttig. Det lar alle henvise tilbake til notatene. Jeg er enig. Det er også en god praksis for fremtidige møter. La oss sørge for å implementere dette i vår neste diskusjon. Definitivt. Jeg er glad vi fokuserer på å forbedre kommunikasjonen vår. Leksjon 3. Slettindianernes kultur. Plains-indianere levde vanligvis et behagelig liv. Ja, de utviklet komplekse religioner og sosiale ritualer også. Det er fascinerende hvordan kulturen deres tilpasset seg miljøet. Absolutt. De hadde en dyp forståelse av naturen og dens kretsløp. Deres tilknytning til landet var sentralt i deres levesett. Ja, og deres sosiale strukturer var også ganske intrikate. Det er imponerende hvordan de opprettholdt tradisjonene sine gjennom generasjoner. Definitivt. Å lære om deres historie beriker vår forståelse av mangfold. Jeg vil gjerne utforske mer om deres skikker og praksis. Leksjon 4. Holde alle oppdatert. Ja, det gjorde jeg. Jeg gikk en tur med noen venner nylig. Det høres ut som en flott tid. Hvordan var opplevelsen? Det var fantastisk. Været var perfekt, og utsikten var fantastisk. Jeg kan tenke meg. Naturen har en måte å forringe ånden på. Nøyaktig. Det minnet meg på hvor viktig det er å ta pauser fra rutinene våre. Absolutt. Går du ofte på tur med vennene dine? Vi prøver å gå minst en gang i måneden. Det er en fin måte å ta igjen og nyte friluftslivet. Det er fantastisk. Jeg vil gjerne bli med deg neste gang, hvis du ikke har noe imot det. Selvfølgelig. Jo flere, jo bedre. Det er alltid gøy å dele disse øyeblikkene. Leksjon 5. Shoppingstrategi. Der prisene ofte er høye, er det lurt å prute og sammenligne priser. Det er sant. Å være en kunnskapsrik shopper kan spare deg for mye penger. Nøyaktig. Har du prøvd å prute på lokale markeder?
Jeg har. Det kan være ganske morsomt og givende når du scorer en god avtale. Ja. Jeg elsker spenningen ved å forhandle for en bedre pris. Har du noen tips for effektive forhandlinger? Definitivt. Start med en vennlig holdning og vær villig til å gå bort. Det er et godt råd. Det viser selgeren at du er seriøs om å få en rettferdig pris. Jeg liker alltid opplevelsen, det legger til eventyret med shopping. Leksjon 6. Plyometriske øvelser. Plyometriske øvelser kan være ganske intense. Og de høres utfordrende ut. Hvordan integrerer du dem i rutinen din? Jeg starter vanligvis med en oppvarming, for så å gå over i hopp og eksplosive bevegelser. Det gir mening. Det er viktig å forberede kroppen på det aktivitetsnivået. Nøyaktig. Jeg synes de virkelig hjelper til med å bygge styrke og hurtighet. Hvor lenge varer plyometriske treningsøkter vanligvis? De varer vanligvis rundt 30 til 45 minutter, avhengig av energinivået mitt. Det høres overkommelig ut. Jeg kan vurdere å legge dem til treningsøktene mine. Det burde du. De kan være utrolig effektive og morsomme. Leksjon 7. Middagssamtaler. Hva lagde du til middag i går? Jeg prøvde en ny pastaoppskrift, og den var en hit. Det høres deilig ut. Hva slags pasta brukte du? Jeg brukte fettuccine og lag en kreme alfredo-saus fra bunnen av. Wow, det høres fantastisk ut. Jeg elsker hjemmelagde sauser. Ja. Det gir så mye smak sammenlignet med butikk. Serverte du den med noen sider? Jeg lager en enkel salat med friske grønnsaker til den. Det er en perfekt kombinasjon. Jeg vil gjerne prøve oppskriften din en gang. Leksjon 8. Sportsdiskusjon. Sport ble fullstendig dominert av hvite på toppen av karrieren på 1970-tallet. Det er interessant å reflektere over hvor langt vi har kommet siden en gang. Absolutt. Sportens landskap er mye mer mangfoldig nå. Ja, og det er viktig å anerkjenne bidragene til alle idrettsutøvere. Hvilke endringer tror du har vært mest betydningsfulle? Jeg tror økt representasjon har gjort en stor forskjell i mange idretter. Definitivt. Det åpner for en rikere kultur innen friidrett. Og det hjelper til med å inspirere fremtidige generasjoner til å forfølge drømmene sine. Jeg håper denne trenden fortsetter å vokse og utvikle seg. Leksjon 9. Farvel og matlaging. Det var en flott dag. Det var hyggelig å prate med deg. Ha en flott dag du også. God matlaging. Takk. Jeg gleder meg til å prøve ut noen nye oppskrifter. Det høres spennende ut. Hva har du tenkt å lage? Jeg tenker på å eksperimentere med noen internasjonale retter. Det blir gøy. Jeg elsker å utforske forskjellige retter. Ja, matlaging kan være et så kreativt utløp. Absolutt. Det handler om å nyte prosessen like mye som resultatet.
Jeg gleder meg til å dele kreasjonene mine med deg neste gang. Leksjon 10. Opptatt med forberedelser. Og jeg er allerede i full gang med å forberede meg til de kommende prosjektene mine. Det er flott. Jusstudiet er ganske krevende, er det ikke? Det er det definitivt. Det er alltid så mye å studere og forberede seg på. Jeg kan tenke meg. Hvordan administrerer du tiden din effektivt? Jeg prøver å sette en tidsplan og prioritere oppgavene mine hver uke. Det høres smart ut. Å holde seg organisert er nøkkelen til suksess. Ja, og jeg passer også på å ta pauser for å unngå utbrenthet. Det er viktig. Å balansere arbeid og hvile er avgjørende. Men jeg er spent på utfordringene fremover. Leksjon 11. Luftbåter. Airboats er fascinerende. Disse høye båtene kan gå gjennom vann og seile over gressklumper. Ja. De er perfekte for å navigere sumper og våtmarker. Det er utrolig hvordan de kan operere i så forskjellige miljøer. Absolutt. De er designet for å håndtere utfordrende terreng med letthet. Har du noen gang vært på en luftbåt? Det har jeg ikke, men jeg vil gjerne prøve det en dag. Det er en så unik opplevelse å gli over vannet og gresset. Det høres spennende ut. Jeg kan tenke meg at naturen også er vakker. Definitivt. La oss planlegge en tur for å prøve det sammen. Leksjon 12. Treningsfremgang. Definitivt. Jeg har fått muskeltonus og føler meg mer energisk. Det er fantastisk. Regelmessig trening gjør virkelig en forskjell, ikke sant? Det gjør det virkelig. Jeg har vært konsekvent med treningene mine i det siste. Det er flott å høre. Hva slags øvelse gjør du? Jeg blander styrketrening med kondisjonstrening for å holde ting balansert. Det høres ut som en solid plan. Det er viktig å jobbe med ulike områder. Ja, og jeg elsker å se fremgangen over tid. Jeg kan relatere. Det er motiverende å se resultater av innsatsen din. La oss fortsette å presse hverandre til å holde seg aktive og sunne. Leksjon 1.3.0. Vennskapsutvikling. Jeg ba henne bli med meg, og vi begynte å snakke. Det høres ut som en fin måte å starte et vennskap på. Ja, vi fant felles interesser og hadde mye å dele. Det er utrolig hvor enkle samtaler kan føre til sterke forbindelser. Nøyaktig. Vi ble raskt veldig gode venner. Det er fantastisk. Å få nye venner er alltid forfriskende. Det er det virkelig. Jeg liker å møte nye mennesker og lære av dem. Samme her. Det åpner for nye perspektiver og erfaringer. Jeg er glad vi møttes. Det er alltid hyggelig å ha noen å dele med. Leksjon 14. Lage mat sammen. Har du noen gang tenkt på hvor mye sunnere det er å lage mat hjemme? Absolutt. Dessuten er det ofte billigere enn å spise ute. Høyere. Og du kan kontrollere ingrediensene. Hva er din favorittrett å lage? Jeg elsker å lage wok.
Det er raskt, og du kan legge til alle grønnsakene du har. Det høres deilig ut. Jeg liker å lage pasta fra bunnen av. Wow, det er imponerende. Har du en spesiell oppskrift? Ja, det gjør jeg. Det er en familieoppskrift som har gått i arv i generasjoner. Jeg vil gjerne prøve det. Å lage mat sammen kan være gøy. Definitivt. Vi kan dele tips og triks mens vi nyter prosessen. Leksjon 15. Vennlig unnskyldning. Hei, jeg ville bare si at jeg beklager at jeg ikke kommer tilbake til deg tidligere. Ingen grunn til bekymring. Livet blir travelt noen ganger. Jeg setter pris på din forståelse. Det er veldig snilt av deg. Har du jobbet med noe interessant i det siste? Ja, faktisk. Jeg har begynt på et malekurs. Det har vært veldig gøy. Det høres fantastisk ut. Hva jobber du med? Jeg prøver å fange landskap. Det er utfordrende, men givende. Jeg kan tenke meg. Har du et favorittsted å male? Definitivt. Det er en vakker park i nærheten med mange trær og blomster. Høres ut som det perfekte stedet for inspirasjon. Leksjon 16. Minneverdig eventyr. Jeg tenkte på vår siste tur. Det var definitivt et uforglemmelig eventyr. Jeg er enig. Hvert øyeblikk var fylt med spenning. Hva var favorittdelen din? Jeg elsket turen til fossen. Utsikten var fantastisk. Ja. Og vannet var så forfriskende etter turen. Nøyaktig. Det føltes som en belønning etter all den innsatsen. Bør vi planlegge en ny tur snart? Absolutt. La oss sørge for å velge et nytt reisemål. Jeg er med. Eventyr venter. Leksjon 17. Fundraising Challenge. Så jeg har tenkt på samfunnsprosjektet vi diskuterte. Å, riktig. Den om å bygge en ny lekeplass? Ja. Hovedproblemet var å skaffe penger til å betale for byggingen. Det er sant. Har du tenkt på noen innsamlingsideer? Kanskje vi kan arrangere et bakesalg eller et veldedighetsløp. Det er gode ideer. De kunne tiltrekke seg mange mennesker. Jeg tror det. I tillegg kan vi få lokale bedrifter involvert for sponsing. Ja. Det vil definitivt bidra til å øke innsamlingsarbeidet vårt. La oss lage en plan og begynne å nå ut til samfunnet. Leksjon 18. Transportbestilling. Jeg hørte at du snart skal reise. Hvordan bestiller jeg sete på Skitel-bussen? Du trenger ikke bestille på forhånd. Bare møt opp. Virkelig? Det er praktisk. Ja. Bare sørg for å komme litt tidlig for å sikre deg plass. Høres lett nok ut. Når går det vanligvis? Den går vanligvis hver time, så du har mange alternativer. Perfekt. Det gir meg fleksibilitet. Absolutt.
Å reise skal være stressfritt. Jeg kan ikke vente på turen min. Takk for informasjonen. Leksjon 19, kjære minner. Jeg tenkte, vi skulle lage en fotovegg med minner vi setter mest pris på. Det er en fantastisk idé. Det ville være en fin påminnelse om våre erfaringer. Nøyaktig. Vi kan inkludere bilder fra våre turer og spesielle arrangementer. Og vi kunne dekorere den med sitater som inspirerer oss. Jeg elsker det. Det vil gi et personlig preg. Ja. Hver gang vi ser det, vil det bringe tilbake gode minner. La oss begynne å samle favorittbildene våre denne helgen. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å se det komme sammen. Det vil være et vakkert tillegg til hjemmet vårt. Leksjon 20, bemanningsgjennomgang. Vi bør også gjennomgå bemanningskostnadene for det kommende prosjektet. Godt poeng. Det er viktig å holde seg innenfor budsjettet. Kanskje vi kan omstrukturere noen roller for å optimalisere effektiviteten. Ja. Det vil hjelpe oss å maksimere ressursene våre. La oss analysere hvor vi kan gjøre justeringer. Jeg kan utarbeide en rapport for å fremheve nøkkelområder. Flott idé. Vi må være strategiske fremover. Absolutt. En gjennomtenkt plan vil komme alle til gode. Jeg gleder meg til å se resultatene. Leksjon 21, Pearl Harbor-historie. Visste du at øya Oahu ved Pearl Harbor ble angrepet av Japan i 1941? Ja. Det er et så viktig øyeblikk i historien. Det er det virkelig. Virkningen ble følt over hele verden. Nøyaktig. Det formet løpet av andre verdenskrig. Jeg tror det er viktig å huske disse hendelsene. Definitivt. De minner oss om ofrene som ble gjort. Har du noen gang besøkt minnesmerket? Det har jeg ikke, men jeg vil gjerne dra. Det er en mektig opplevelse. Vi burde planlegge et besøk en dag. Leksjon 22, fysiske endringer. Jeg har lest om usunne bivirkninger av visse stoffer. Ja, det er alarmerende hvordan noen mennesker tyr til kirurgi for fysiske endringer. Høyre. Det finnes tryggere måter å ha det bra med seg selv på. Nøyaktig. Det er viktig å prioritere helse fremfor utseende. Selvaksept er nøkkelen, tror du ikke? Absolutt. Alle er unike på sin måte. Vi bør fremme et positivt kroppsbilde i samfunnet vårt. Det ville gjort en stor forskjell. La oss starte en kampanje. Jeg er med. Sammen kan vi spre bevissthet. Leksjon 23, daglige kamper. Hei, hvordan går dagen din? Jeg har følt meg overveldet med jobb i det siste. Jeg forstår hvordan det kan være. Vil du snakke om det? Det ville vært fint. Jeg har bare så mye på tallerkenen min. La oss bryte det ned sammen. Hva er den største utfordringen? Det er fristende.
De hoper seg stadig opp. Kanskje vi kan prioritere oppgaver og takle dem en etter en. Det høres ut som en god plan. Takk for støtten. Alltid her for å hjelpe. Du har dette. Leksjon 24. Gode nyheter. Har du hørt de siste oppdateringene om prosjektet? Ja, alt annet har vært bra. Jeg er glad for å høre det. Er det noe spesifikt du er spent på? Jeg tror de nye funksjonene virkelig vil forbedre brukeropplevelsen. Det er sant. Jeg gleder meg til å se hvordan de implementerer dem. Det kommer til å utgjøre en stor forskjell, helt klart. Absolutt. Tror du laget er klare for lanseringen? Jeg tror det. De har jobbet hardt for å overholde fristen. Det er kjempebra. Det er alltid flott å se engasjement lønne seg. Sikkert. Det motiverer alle til å fortsette å presse seg fremover. Leksjon 25. Markedsføringssamtale. Har du forresten tenkt på hvordan du kan tiltrekke deg mer organisk trafikk? Hva med e-postmarkedsføring? Det er fortsatt supereffektivt. Jeg er helt enig. En godt utformet e-post kan virkelig engasjere kunder. I tillegg hjelper det bygge et forhold til dem over tid. Nøyaktig. Har du noen strategier i tankene? Jeg tenkte på å tilby eksklusivt innhold til abonnenter. Det er en god idé. Det vil definitivt oppmuntre til påmeldinger. Ja, og vi kan bruke sosiale medier til å promotere det også. Absolutt. En flerkanals tilnærming kan gjøre underverker. Leksjon 26. Kulturell forståelse. Har du noen gang tenkt på hvordan reiser hjelper oss å forstå ulike kulturer? Ja, jeg er enig. Det hjelper å forstå og respektere ulike skikker. Å reise åpner øynene våre for nye perspektiver. Definitivt. Hvert sted har sine unike tradisjoner. Og deling av erfaringer kan fremme større empati. Nøyaktig. Alt handler om å lære av hverandre. Jeg elsker å prøve lokal mat når jeg reiser. Jeg også. Mat er en så viktig del av kulturen. La oss planlegge en tur for å utforske nye kulturer sammen. Leksjon 27. Shoppingopplevelse. Jeg dro til et populært kjøpesenter i nærheten av huset mitt nylig. Fant du det du lette etter? Ja, jeg har noen gode tilbud på klær. Det er kjempebra. Shopping kan være så gøy. Det er det virkelig. Jeg elsker å oppdage nye stiler. Samme her. Har du prøvd noe nytt denne gangen? Jeg kjøpte en skjorte i en farge jeg vanligvis ikke ville brukt. Det er modig. Hvordan ble det? Overraskende bra. Jeg tror jeg kommer til å bruke den ofte. Leksjon 28. Forretningsdrømmer. Har du noen gang tenkt på å starte din egen bedrift? Å, det er interessant. Hva slags virksomhet har du i tankene? Jeg tenkte på en kaffebar. Folk elsker kaffen deres,
ikke sant? Absolutt. Et koselig sted med god stemning ville tiltrekke seg mange kunder. Nøyaktig. Jeg kan allerede se for meg innredningen og menyen. Det høres gøy ut. Hva ville du servert? Foruten kaffe, kanskje litt bakverk og smørbrød. Noe for alle. Flott idé. Du kan til og med få lokale kunstnere til å vise arbeidet sitt. Det vil skape en god fellesskapsstemning. Leksjon 29. Arbeid og samtaler. Har du handlet mat i dag? Ja, jeg kom akkurat tilbake. Trenger du noe? Egentlig kunne jeg brukt litt brød og melk. Jeg tok meg ferskt brød. Hva slags melk foretrekker du? Jeg pleier å gå for mandelmelk. Det er sunnere for meg. Godt valg. Jeg elsker mandelmelk i smoothiene mine. Smoothies er kjempegode. Hva putter du i din? En blanding av frukt og spinat. Det er forfriskende og næringsrikt. Det høres deilig ut. Jeg burde prøve det en gang. Leksjon 30. Bursdagsoverraskelser. Feirer du bursdager på en spesiell måte? Ja. I bursdager overrasker vi alltid personen med frokost på sengen. Det høres deilig ut. Hva pleier du å forberede? Vi lager pannekaker, frukt og favorittkaffen deres. Wow, det er en fin måte å starte dagen på. Det er det virkelig. Og så gir vi dem små gaver. Hyggelig. Har du et favorittbursdagsminne? Jeg husker et år, vi dekorerte hele huset med ballonger. Det må ha vært så gøy. Leksjon 31. Helgeplaner. Noen planer for helgen? Ikke ennå. Jeg kan bare slappe av hjemme. Høres fint ut. Jeg tenkte å gå tur. Det høres gøy ut. Har du en bestemt løype i tankene? Ja, den ved sjøen. Den har vakker utsikt. Jeg har hørt at det er et flott sted. Det er det. Dessuten elsker jeg å ta bilder av naturen. Naturfotografering er fantastisk. Har du et favorittfag? Jeg elsker å fange solnedganger. De er alltid så levende. Leksjon 32. Fellesskapsforbindelser. Har du vært involvert i noen samfunnsarrangementer i det siste? Ja. Jeg deltok på lokal messe sist helg. Det høres gøy ut. Hva gjorde du der? Det var spill, matboder og levende musikk. Hyggelig. Det er flott å støtte lokale artister og leverandører. Absolutt. Jeg elsker å se alle komme sammen. Hva var favorittdelen av messen? Maten, selvfølgelig. Jeg prøvde noen deilige lokale retter. NAM. Å støtte lokale bedrifter er så viktig. Leksjon 33. Godteri for barn. På slutten av kvelden var barna spente.
Ja, de hadde godteri i hver åpen pose. Det er utrolig hvor enkle ting kan bringe glede. Barn liker virkelig slike små overraskelser. Hva var din favoritt-barndomsgodbit? Jeg elsket gummibjørner. Hva med deg? Jeg var en fan av sjokoladeplater. Så søtt. Tror du de fortsatt selger disse? Selvfølgelig. De er en klassisk favoritt. Leksjon 34, under havnivå. Visste du at noen steder er 1320 fot under havoverflaten? Ja, det er fascinerende hvordan geografi fungerer. Det er en ganske ekstrem måling. Det er det virkelig. Det er så mye å utforske. Har du noen gang besøkt et slikt sted? Ikke ennå, men jeg vil gjerne se den en dag. Det må være en interessant opplevelse. Jeg kan bare forestille meg utsikten derfra. Absolutt et unikt perspektiv. Leksjon 35, enhetstilkobling. Klart, jeg skal prøve det hvis andre enheter kan koble til. Det høres ut som en plan. Jeg håper det fungerer problemfritt. Ja, teknologi kan være vanskelig noen ganger. Hva pleier du å gjøre når det feiler? Jeg prøver å starte den på nytt først. Det er en god start. Og hvis det ikke fungerer, sjekker jeg innstillingene. Smart tenkning. Teknologi skal gjøre livet enklere. Leksjon 36, lokalmat. Jeg elsker all vandringen her. Det er en fin måte å utforske på. Å prøve lokal mat som pasta og gelato er fantastisk. Ja, smakene er unike og herlige. Hva er favorittretten din så langt? Jeg tror det er trøffelpastaen. Hva med deg? Jeg kan ikke motstå gelatoen. Det er så kreme. Jeg er enig, den perfekte godbiten etter et måltid. Vi burde prøve å lage noen hjemme. Leksjon 37, romtilgjengelighet. Hei, jeg lurte på om du har noen ledige rom for et opphold neste uke. Ja, det gjør vi. Hvilke datoer ser du på? Jeg er der fra mandag til fredag. Det høres bra ut. Ønsker du et enkelt eller dobbeltrom? Et dobbeltrom ville være perfekt, takk. Flott valg. Jeg reserverer det for deg. Takk. Hvilke fasiliteter tilbyr du? Vi har gratis wifi og frokost inkludert. Det er fantastisk. Jeg ser frem til det.